Hva skjedde? Les om det i Nordisk Kriminalkrønike, som er skrevet av politietterforskerne selv. Boken er rikt illustrert med autentiske bilder, selges bare per telefon. Julie og Ingrid er tvillinger. Begge vil gjerne ha hvite tenner. Forskjellen er at Ingrids tenner ikke er misfarget fordi Ingrid bruker Aquafresh Natural Whitening, som for det første fjerner misfarging skånsomt, og for det annet forebygger dannelsen av belegg som skaper grunnlag for ny misfarging. Aquafresh Natural Whitening, så hvite tenner forblir hvite. Og når du er langt fra tannbørsten din, kan du nå tygge ny Aquafresh Natural Whitening. Gustav, 48, 48, Birger, 15, 15. Møllers dobbel. Omega-3-fettsyrer og vitamin A, D og E i to kapsler. Et skritt foran. Champions League på TV3. Det ble en kveld med tap og ydmykelse da Rosenborg skulle ha tatt tre viktige poeng i kampen om videre spill. Nå blir det i stedet en skjebnekamp mot Paris Saint-Germain som de må vinne skal plassen sikres. Gå ikke glipp av Paris Saint-Germain mot Rosenborg direkte fra Parc des Princes tirsdag klokken 20 på TV3. Med Viasats digitale dekoder ser du alle målene i Champions League.